Hei, jeg heter Sarita. Velkommen til mitt kjøkken. Hva skal du lage i dag? Hei, hei. I dag så tenkte jeg, vet du hva, street food er jo blitt veldig populært her i Norge. Og street food er det i India også. Nå er det sånn at 65% av indere er vegetarianere. 65%? Oi. Det vil si ca. 600 millioner. Så da tenkte jeg jeg skulle lage en vegetarburger. Veldig kjapt, veldig godt og mye smak. Jeg har kokt ferdig noen poteter. Og så skal jeg ha i kikerter, mais, raspa gulrot, jeg har finhakka løk, masse koriander, gir god smak, rød chili, den hvitløken, lime juice. Ikke så mange forskjellige kryddere, men dere ser det er de samme krydderene som går igjen i alle rettene, også i vegetarburgeren. Jeg har salt, jeg har garam masala, litt grann kumminpulver. Og jeg skal ha bitte litt grann med chili. Egentlig ikke noe mer enn det. Så det jeg gjør nå er å egentlig bare mose sammen alt. Skal jeg da forme den som en burger? Jeg skal først ta det fort i litt brødrasp. Og så har jeg lavd en blanding av hvetemel og vann. Skal jeg bare ta og dyppe den oppi her. Tilbake i brødraspet. Burger egentlig en indisk oppfinnelse. Det var veldig greit at du spurte meg, fordi i India så heter ikke dette vegetarburger. Vet du hva det heter? Det heter aloo tikki. Jeg har lavd en dressing med creme fraiche og myntegelé. Så creme fraiche og myntegelé? Ja, creme fraiche og myntegelé. Og så den deilige burgeren. Den var veldig god. Og så har jeg lavd mangosalsa. Det er finhakka mango, det er finhakka koriander, og det er rødløk, og det er litt grann sitron, saft da selvfølgelig, og salt og sukker. Skal ha det på toppen. Dere er på bitte litt grann med mango-chutney. Mer indisk enn dette kan det ikke bli, altså. Jeg har da lavd søtpotet-chips. Kjempegode. Du høvler da søtpoteten, litt olivenolje, havsalt, 200 grader, 10 minutter i ovnen. Dette klarer du også. Velbekomme!